fullt komfortabel. Ingenting kan gå feil, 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 ingenting kan gå feil. Mine damer og herrer, det er Arnfinnsen som snakker. Vi flyr en høyde av 7000 fot. Vi passerer Island til høyre. Langt nede på Atlanteren til venstre ser du en liten oransje gummiflåte. Der sitter jeg. Det var så fint. Den var også meget dramatisk. Det var sånn Agatha Christie-opplegg, det der. Å, skummel. Fy søren, hver en Dracula, det der. Nå er vi hos fjorden. Hva er det du pratet med nå? Det går over alle støvleskaft, dette. Hva er det du har gjort? Du... Han sender en... Han sendte et foraktelig blikk mot vår herre her, så jeg... Det var en Cessna. Den har vingene over kroppen. Støvla holder dem, det er viking. Stopp! Med din Malaysia. Yes. Støvla er viking, men om du er viking, det er en dårlig. Det er et lite steg for en nordmann. Ja, det er en fuktig tilværelse, Gitt. Ja. Hva? Det blir bra, den der. Den brenner mye her oppe på Hamar. Ja, ja, den fortsetter jeg. Ja, fortsetter. Ja, nå... Er det galt med jorda? Er det noen som tar på? Der er sjøårene Loppnes, er det den som popler? Men... Fy! Hvis... Nå, vi vet om en løsning, jeg. Ja, hva er det, ja? Hvis du avverterer den i Hamar, da blir det for deg i morgen. Nei, vent da! Nei! Du har brett opp armen. Den armen? Ja, den er. Anne, har du gode råd? Det er den andre genseren, det er den ene. Ene genser nå? Den tredje genser nå. Ja, vet du. Men sjømann går i land. Ja, ja. Fint vær! Ja, det... Jeg filmer så det rister her. Det er fint vær, sier han. Ja, flyt ikke med båten her! Pussy greier. Ja, rar. Jeg flyter ikke. Jeg tror ikke det er bånd på den, jeg. Han ligger over vann, den båten her. Han ligger over vann, ja. Ja, han gjør det! Men... Nei, gjør du liggende mål litt til? Ja! Sånn, ja! Pass at du ikke drar på den. Stakkars Anne. Anne, det er du som får jobben med å vaske og tørke og... Hva? Har vi gått på grunn? Nei. Han offrer jo livet han for gjestene fra Oslo. Han blir gledd så mye. Du, ikke noe mageplask nå, altså. Båten, da. Hvorfor det? Ja, må jeg gå diskort. Hva går diskort? Cheerio! This is the life on sea. En sjømann går i land, jo. Du, han er bein i bøtta. Du, enten har han bein i vann, eller så har han bein i bøtta. Hva? Neste vil jeg at han setter huet opp i bøtta, vel? Skal hoppe den båten der, da? Så, sånn fyre litt, da. Du, fortøy litt nå, da. Kan du, Truls, ta dette tauet her og finne rundt båtmannsknopp akkurat ved bolagflaska der? Verksteder og bruker. Var det da jeg drakk urtete med munkene? Ja vel! Akkurat der. Så det var en oppskrift som Anne fikk på nye Sagatun skole. Du ser på din tømmebygning under kultur, da. Hæ? Fram til kirkeruinen, da. Det er to barn, da. Lille Emilie og lille Helge. Det er... Altså, jeg driver med familieplanlegging profesjonelt. Ja. 1,24 barn. Det er da de ideelle gjennomsnitt har jeg lært. Ja, hele... To Hva? Hele. Vi har to hele? Ja. Det betyr at Anne, hun må jo da arbeide i nattskift. Jaha. Hva? I pølsebua si? Ja. Ja, det er hardt det. Ja. Virginia. West Virginia? Den har jeg hentet selv. Nei, jeg satt i fengsel et døgn på grunn av den lyva her. Nei da. Jo da. Gæren.
Ja, hva er for noe gærent på lua? Nei, lua er helt riktig, men vi hadde kjøpt for fort, så egentlig så eier jeg land i West Virginia. Oi. Som er verdt $500 da. Ja. Banker et hjerte der, Anne? Her. Hører du noe? Her er hjertet. Vi tenker. Ja, da må du tenke skikkelig godt. Vi daterer oss nå tilbake til rundt... 1645, freden i Bremsebro. Det er tidligere? Ja, 1120. Ja. Altså, Herjulv Herjulsson, han dro til Amerika i 1109. Ja. Sa til Leif Eriksen at det ligger et land der borte. Så reiste Eriksen over i 1110 og gikk i land. Og møtte en del indianere da, som han lærte å spinne. Til gjengjeld så fikk han en del fjærepryd på hodet. Og siden har Leif Eriksen og indianerne vært gode venner. Ja. To beer or not to beer? Hvor er vi? Vi er på Rjukan i 1966. They gonna put me in the movie. They gonna make a big star out of me. Biggest fool that ever hit a good time. Nei, gjør det det, Lir? Se, det ligger et vikingskip her. Nei, gjør det. Se her da. Er det noen levende vikinger her, eller? Ja, det er vikinger. Gjør det det, eller? Er det noen levende vikinger? Se her da. Er det sant, eller? Ja. Er det noe liv i dem? Det er tollepinner og årer og en fembøring. Nei. Ja, nei, og så er det ruse. Se her da. Dato?